lägga den perfekt. Ja. Men så slags jag av och så fan kom jag an i knäskålen och så bara bevekte den shitten sig. Så blev jag freaked out. Jag trodde jag hade brukt shit men. Åh, satan, jag snipade. Och du tog han, nice. Den fyr, han døde der. Han døde som en elektropult i røya. Du lærer igjen, Padawan. Det er porta fort. Rätt där. Jävligt dejlig att bara casually spotta en skar. Jävligt bra. Begge de syke ballen som släpper så ingen träffar. Åh, jag träffar han! Lykke i sprinten! Åh, jævlig! Du må spare litt på skudd, du gutt. Nei, det går bra. Jeg kan ikke... Ja, det gjør jeg. Drop. Drop. Jeg dropper 42. Du vet, de borteste bygningene der på de jævla bondegårdene her har ikke blitt loadet inn, så de ser ut som Minecraft graphics når jeg zoomer inn på de. Niggas bygger seg opp. Det er bare de to igjen, nei. Jeg er så jævlig død. Stopp, stopp, stopp. Jeg skal stille litt. Han er rett over meg akkurat nå. Han er blå pump, men han kunne faen ikke reagere nok til å skyde meg. Gud, kan du stoppe denne stormen her? I bare ett minutt! Alt jeg trenger! Åh, jævlig av de! Ok, faen, du skulle sagt det, siden jeg plukket opp faen to. Dropper faen. Jeg dropper faen items and shit. Nei, eller jo, det har jeg sikkert.
der er jævlig død. Jeg fikk killen da. Det er digg. Oi, de er bare til høyre. Bak oss også, bak oss, de prøver å sirkle oss inn. Jævla fuckboys. Han har faen, det er to nigger ser. Jævla fucking utlending ass nigger. Ja. Nei, fucking skar. Ok, vi kjører 3 for 3. Madteng. Madteng for Madteng. Oi, det er faen alt spiller på der. Jeg fikk deg faen til å se, så jeg fikk den snipperen. Eller, faen ass, du fortjente den til din quickscope. Skal han bytte sniper? Skal han bytte sniper? Det var litt drit. Oi, jeg ikke drev han der. Oi, bak oss nå. Jeg pulte rett til høyre da. Her, skar og greier. Adi, ta han. Big, ta han. Jævlig. Skal drepe meg selv uten å ta et skritt til. Å, jævlig! Han har burst, han! Slott heis. Her må du ta, Adi. Hvis ikke du blir faen skuffet. Da setter jeg press på deg her, altså. Sorry, ja. Han er rett foran deg, rett bak den murveggen der. Han er der. Det er han jævla nede som er på det. Altså, for hver jævla ting du finner. Åja, ja, nei, den tingen og AR trenger jeg. Trenger fint vær. Ok, bra oppsnitt.
Oh!